Har du lyst til å bygge nytt hus? Eller kanskje du drømmer om en splitter ny hytte? Da kan du trygt velge oss I Byggteam. Vi stolt forhandler av boligpartner her på Gol og I omegn. Hos oss møter du ansatte med høy kompetanse. Vi flinke til å kartlegge dine behov og ønsker. For oss det utrolig viktig at du blir fornøyd og får realisert det byggeprosjektet du drømmer om. Vi skreddersyr løsninger for deg og din samarbeidspartner gjennom hele prosessen. For vi vet at riktig veiledning gir trygghet hele veien. Med boligpartner I ryggen har vi tilgang på Norges største fagmiljø innen trehusbygging, med erfarne arkitekter og dyktige ingeniører. Det med stolthet vi kan fortelle at det allerede finnes over 8000 hus og hytter fra boligpartner her I landet. Ta deg en tur innom oss for en uforpliktende prat.